Som mentor for det Equinor morgendagens heltelaget her, så har jeg blitt utfordret til å finne dem jeg tror dem som kommer til å slå igjennom i vinter. Eirik har jeg jo vært på lag med som junior, da var jo han den beste på juniorlandslaget. Mattis jo en jeg definitivt tror kommer til å gå fort i vinteren, så han tror jeg absolutt kan være en mann. Nyenge har jo vært opp på landslag tidligere. Han jo veldig bra. Han har friplass frem til jul i World Cup, så han kommer til å gå fort. Stados tror jeg absolutt kommer til å være en mann som kommer til å kjempe helt oppi her. Det ganske sikker på at alle de seks på laget her kommer til å gå World Cup i år. Men jeg tror at de treene her er de som kommer til å gå fortest. Jeg håper ikke de tar plassen min, men de kan få stå ved siden av meg.